deg båt i år, eller skiftet du den gamle snekka mot en lekker sjal i plast? Ønsket du en lettvint vårpuss, eller var det fart og status? Ble du ofte sviktet når du sveivet? Eller var det guttedrømmen om det frie liv på sjøen? Vikingen og fanten som kom fram. Fire ukers rek langs kysten, lengselen og fantelysten fødtes i din aller første pram. Måles ut i fot, prøver seg med hestekrefter, ute eller innenbords motor. Båtfolk deler seg i sekter, kruser, speedbåter og sjekter. Lykken er en vind når du skal seile. Noen tror at eventyret ligger gjemt i fartsuhyre. Andre søker skjebnen ved seilas. Snekkefolket tar det rolig. Hyttesnekka er en bolig like god som noen galeas. Der går en lystig pram, fylt til randen med familie, putrer langsomt mot en vennlig strand. Tre etasjers luksus glinser, skuer ned med kikkertlinser. Tenk at folk i 14 fot kan trives. Sjøen har de samme del i, ellers er de svært forskjellig i fasong og utstyr og format. Ja, hva synes du? Jeg synes det er kjempefint. Ja, riktig. Jotten og familiedrammen på et hav som ingen har privat.